Altså, jeg vet at jeg hadde litt mer grenser enn de andre i gjengen, men de fikk meg stadig vekk til å gjøre dumme ting som jeg ikke var komfortabel med. Hvorfor må vi det? Jeg vet ikke. Det er greier en åpen plass for å la. Foreldrene våre, de brydde seg ikke om hva vi holdt på med dem. Så lenge vi var ute av huset, så brydde de seg ikke. Vi kunne være ute, vet du, til langt på natt når vi var 11, 12, 13 år. Ingen som brydde seg. Det var jo ikke noe av det vi gjorde som fikk noen konsekvenser. Det var jo ikke noen regler for noen ting. Og det var jo som jeg sa, ingen som brydde seg om hva vi gjorde. Om vi sprengte noe, om vi tenkte på, jeg husker vi laget gressbrann en gang, brøt oss inn i ting, stal fra butikken, jo vi selvfølgelig, og vi drakk, og vi hadde jo festet. Foreldrene mine, jeg husker, de for jo på hytta i helgen, de. Jeg var 12 år, jeg hadde huset helt for meg selv. Alkohol, det var ikke problem å få tak i det på Ranheim, vet du, på 90-tallet, Det var jo heimbrent overalt å få tak i, og hadde en 50-lapp, så hadde du en halv liter heimbrent, og da hadde du en fest. Det var den ene måten, jeg husker jo, det var jo andre måter, og det er klart, vi hadde jo noen foreldre som hadde skap hvor det sto både vin og brennvin, og det er klart, vi tok noe det vi kom over, og jeg husker jo en gang at jeg fant en flaske med konjak, vet du, som var nesten full, da. Tømte over konjakken på en colaflaske, og så fylte jeg ingefærøl opp i konjakken. Jeg regner med at han faren der fikk seg et bra sjokk når han skulle ta seg en konjak en kveld, og kjente at det var gammel ingefærøl han hadde i munnen. Det ble jo en del festing, og det var jo artig det. Men det som forundrer meg er at vi, samme hva vi holdt på med, så hadde vi det artig uansett. Vi kunne bare gå og vandre rundt, og vi fliret, og det var liksom, det var alltid god stemning da. Men så var det andre ganger at vi, ja, hadde kanskje litt ekstra artig. Det begynte med at noen i gjengen snakket om å kjøpe hasj. Men det var jeg veldig skeptisk til. Men de sa at det var jeg som måtte ordne med pengene, og det var dem som bestemte. Og da måtte jeg bare gjøre det. Og jeg hadde ikke noe penger til hasj, så de stjal det fra far min. Det var jo noen i gjengen da som ikke syntes det var nok med alkohol. De ville prøve
prøve andre ting. Altså, jeg var aldri interessert i det harsjen, men det var jo en da, som hadde en storebror, ikke sant? Og han kunne skaffe alt du ville ha. Så det var bare å samle sammen litt penger, og så hadde du de grammene du trengte. Satt de og røyka under brua som regel, men det der interesserte aldri meg. Snakk om hva jeg ikke var interessert i. Noen i denne gjengen begynte å snakke om å bryte seg inn i et hus. Det var vel på vinteren. Jeg vet jeg hadde litt mer grenser enn de andre i gjengen, men jeg fikk meg stadig vekk til å gjøre dumme ting som jeg ikke var komfortabel med. Men vi drev ikke bare med tull og kriminelle greier. Vi hadde også perioder der vi spilte sånne gamle Nintendo-spill. Egentlig veldig lite på vinteren, men det forandret seg fort. Noen i gjengen vet jeg begynte å snakke om å vrake en bil. Noen dager etter at det ble sagt. Så står jeg der, rett foran en bil, på en skråning av et bygg så ingen kunne se oss. Først ser jeg Oskar begynne å punktere noen av dekkene. Så ser jeg David plukke opp en stor stein. Da kjente jeg angsten komme. Så får han øyekontakt med meg, og før jeg vet ordet av det, holder jeg en stein. Så tar jeg alt jeg kan og kaster stein. Ruta knuses i tusen knas, så sto jeg der. Helt i ro, ordløs. Hele gjengen springer mens jeg står der forskrekket og redd. Så skjønte jeg hva jeg nettopp gjorde. Da sprang jeg. De andre i gjengen sprang bare fra meg.
de fortsatte sikkert å bare gjøre mer faenskap. De brydde seg ikke om nå, i hvert fall ikke på samme måte som jeg gjorde. Jeg husker jeg gikk hjemover den kvelden. Det eneste jeg klarte å tenke på, det var alt jeg hadde gjort. Jeg visste ikke hvor jeg skulle gjøre av meg. Jeg var redd. Jeg skjemtes. Jeg lå våken i flere netter og tenkte på alt det dumme jeg hadde vært med på. Stjert penger fra far min, kjøpt hasj, vært på fester som jeg ikke hadde lov til å fære på, tenkt på ulovlig sprengstoff, jeg hadde røyka og jeg drakk, og så til og med knust vinduet på en bil. Etter flere våkenetter bestemte jeg meg, det her ville jeg ikke være med på noe mer. Så jeg sluttet å henge med den gjengen. Så strevde jeg en lang periode med å skaffe meg nye venner. Jeg var mye alene. Det var flere ganger jeg vurderte å gå tilbake til den gamle gjengen. Og jeg var nære på å ringe dem flere ganger. Men heldigvis, når det var som aller verst, så fikk jeg min første ordentlige venn. Og hvis jeg ikke hadde møtt han, da vet ikke jeg hvordan det her har kommet til å ende. Hva var det for noe, pappa? Det må vi snakke om en annen gang. Det som forhåpentligvis blir bryggeriet. Hei!
vakre Magnus. Magnus er vakker. Bare synes jeg går på en stige. Synes du gjorde det flott? Nei, det kan jeg. Tore skal kjøre biler vi skal knuse nå opp til parkeringsplass på Abrahallen, og det er en dårlig idé. Tore. Mer behind the scenes. Og action! Kom igjen, bonus! Mannen lager lyd. Nå skal vi opp i skogen for å skrive med bombe som sprenges. Og noen fyrverkere greier inn i en bunker. Det kan komme seg vær. Hvordan har du det på sett? Veldig fint. Hæ? Er du vlogger du? Ja. Yeah. Hei folkens. Remember to press like and subscribe. And comment your favorite part of the video. Har du det gøy? Ja. Hva er det stendet da? Har du det gøy? We'll fix it in post. Har du det gøy? Jeg skal kjøpe ulovlige varer, så ja. Gøy! Action! Oh! Gud! Daniel. Daniel. Lett Olsen. Nei, jeg heter Marius. Marius. Hammervold Nergård. Jeg heter Markus Klemmetsen. Jeg er Mathias. Hva er det spillet med du har vært med? Det heter jo opprinnelig Bryggeri, da. Og nå heter den. Nei, den har byttet navn sånn tre ganger, så er jeg egentlig litt usikker. Jeg tror den heter noe sånn... Hva heter den opprengelig da? Burgeriet. Og hva tror du den heter nå? Artig så lenge det ble det. Det var helt korrekt. Ferdig da. Den der er for svært rør på meg. Den er ganske bra. Hva med den andre? Det er når vi var ute og så drev å leke og sånn shit. Og så den tredje er når vi var inne i jævla tunnelen der og tenkte på sofa og sånn shit. Det var ganske bra. Altså, det var vel sikkert noe at vi var under brua, altså helt på å tenke på dere sofaen og shit. Jeg synes dere med biler, når vi var, faen, hva var det? Var det på Hummelvik, var det? Var det på Hummelvik, ja. Ja, jeg synes det var ganske artig også. Men, det var fett det er kaldt da, som han sa. Men, tredje igjen. Det var kanskje når vi var oppe i skogen i Troll da. Ja. Og eksploderte dere skiten. Det var jævlig artig. Ja, det var jævlig artig. Nei, det var artig som var vel nok. Vi syntes bort fra at det var drittvei, og at Torius ikke oppførte seg. Og at du ble dritpist. Så var det nok det med å knuse den bilen, ass. Det var jævlig gøy. Det kan hende at det var festscenen. Ja. For at, egentlig, det var litt morsomt, for at det var sånn klent når alle stod og hoppet og danset når det ikke var musikk der. Jeg kan ikke fortelle litt om hvordan det var musikk. Vi hadde, nei, jeg vet ikke, hvorfor var det ikke musikk? Så det kunne bli klent av kjellene. Så jeg kunne legge opp musikk. Jo, men det er liksom, når vi hoppet og stod og liksom hoppet og vi flyret imens, og liksom, det var ganske klent å gjøre det når det ikke var musikk til det. Faktisk, jeg må si det var den når vi var under brua, fordi at, eller nei, biler, når vi var drømme med biler, fy faen det var kaldt. Herregud. Ok, jeg vet jeg sa at det var kanskje den artigste, men også kanskje den verste. Det var enten biler, for at det var så helvetes kaldt, eller så var det igjen når vi var under brua. For da skulle du få meg til å sparke dere sofaen. Ja, fortell oss litt om dere sofaen, Marius. Nei, det var jo at skulle liksom sparke av, hva da? Sparke av sånn armlene på en sofa, eller hva da?
kom jeg sparket den så hardt som jeg kunne, for jeg fikk høre at den går av lett. Men da satt jeg på knekt faen meg foten min, og jeg klarte så vidt å gå på den i sikkert 2 dager etterpå. Det var også den bilscenen, for det var så fitte kaldt hele tiden, og alle ble sure på hverandre og alt. Men det må være en annen scene vi har filmet. Nei, jeg tror det var, den må ha vært verst. Ja, det var bilscenen, det var jævlig kaldt. Ja, Mathias var sur, Torius var sur, alle var sure. Ja. Og så begynte jeg å skremme meg når du sa når jeg skulle ta oss og slå hørt på de dekkene, at det kanskje kan eksplodere eller noe sånt. Jeg var dum nok til å tro på. Ja, det kan skje, det kan faktisk skje. Nei, Karl. Men greit, tusen takk. Er det noe du har lyst til å si til alle sammen for den siste vi intervjuet? Nei. Mathias betalte oss ikke for dette. Ja, det, han gjorde det. Ok, da er vi ferdig.